Emil og Silas, dere kan avsløre neste leder. Da vet vi hva det er. Det er musikk. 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 Jo, sine. Så bra dere er på hjertet. Hvorfor trodde dere at det var musikk? Fordi vi suger på musikk. Så sikkert husker melodi eller et eller annet. En Silas hører ikke to, altså, noter eller hva det heter. Tone døv. Ja. To ryker en av twinsa. Det er faktisk sant. Dette er litt stress for meg, fordi at faren min er en profesjonell musiker. Bestefaren min var også det. Bestefaren min var med å lage sånn streng instrument, da, som blir brukt i Balochistan, som heter banjo. Det er faren min verdens beste på. Hvor komplisert skal det være? Det skal ikke være så komplisert. Poenget mitt er at hans største drøm var at jeg skulle ta av etter han, siden han tok over etter sin far. Men har du hørt noen av låtene mine? Nei. Så det er sykt kjipt hvis jeg ryker på den her, fordi det burde jeg egentlig kunne. Det skal egentlig ligge i blodet mitt. Kjære deltakere, Fader Jakob er en kjent og kjær barnesang, og spesielt populær på sengekanten. Dere skal få slippe å synge den, men jeg har veldig lyst til å høre dere spille den på piano. Selv om det er en av de letteste sangene å spille, skal dere få lov til å øve litt først. Den som heter Litt Øvind får flest feil under fremføring for resten av klassen. Må på rektors kontor og forlate konkurransen. Shit! Er det noen som kan det fra før? Hvordan har du spilt? Vi stiller så svagt at det eneste betryggende er at du har i hvert fall minst en til som er like ubrukelig som dere. Her er det fargekoder som dere ser. Her har vi planlagt godt for dagen. Jeg kan ingenting. Jeg har ingen strategi. Jeg forstår så kan jeg ikke sangen. Jeg vet at det er 32 trykk, så det må jeg satse på. Og så er det bare, jeg vet at det er en riktig uansett. Nei. Kjære deltakere, dere har fått hvert deres lekepiano og notene til Fader Jakob, og dere får 5 minutter til å øve den inn. Så skal en og en opp på det ekte piano for å spille sangen etter beste evne, og den som gjør flest feil må forlate konkurransen. Lykke til. Åh, Gud. Den første minuten, da rotet det var så mye farge og sånn her. Så tenkte jeg, jeg driter ikke der, jeg prøver liksom mine egne toner. Og da begynte jeg heller å telle 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 3, 4, 5. Hva faen er mørke G og hva er det dritt det er? Hør nå. Du tar mesterverket her. Halvveis. Jeg stresser når det gjelder musikk, og særlig noe som er så nærme meg, da. Så jeg har ikke kjent på presset før denne leken nå, da. Kjære venner, da skal en og en frem til piano og spille. Vi har markert den første tonen for dere, så dere skal komme trygt i gang. Hvis det er flere som har like mange feil på siste plass, så er det den som spiller langsomst, som er ute av konkurransen. Første deltaker er Johanne. Lykke til. Når jeg kommer til det pianoet der, så jeg selvfølgelig kjenner jeg på presset. Jeg står jo ikke alene, liksom. 3, 2, 1. Vær så god. Nei. Jeg hører jo at det her er jo ikke Fader Jakob. Da måtte jeg bare liksom omkalkulerte meg igjen.
herregud! Jeg bommet på første. Du hadde to feil og må i faresol som første deltaker. Å, oh, shit. Jeg håper noen bommer med mer enn to noter. For her vil ikke jeg stå. Neste deltaker, Emil. Kom han bort til pianoet. Piano ser ikke litt ut som at det er keyboard engang. Det er to helt litt forskjellige instrument, tydeligvis. Der gikk de fargekodene. Og så tenkte jeg, fuck, hvorfor telte jeg ikke? Altså, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3, 2, 1. Vær så god. Det går jo strøken, og da tenker jeg liksom, har du lurt oss hele gjengen, liksom? Er du virkelig så god? Jeg merker det går til helvete, men jeg tenker det kan hende jeg treffer riktig tast. Så jeg bare tipper de siste litt sånn her, hulter etter bulter. Det der var mer enn to toner feil. Så da, var jeg ganske... Altså, pulsen bare senket dramatisk nedover når jeg hørte det. Emil, du må i faresolen. Åh, oh, ja. Faris. Ja, så jævla bullshit, ass. Det ser ikke lyst ut. Ingen kan være like ubrukelig som meg, utenom Silasen. Neste deltaker. Susanne. Marte. Joakim. Thea, Amalie, Egor, Mario. Åh, jeg skjelver sånn, jeg. 3, 2, 1. Vær så god. Neste håp er at min dårligere halvdel suger mer ball enn det jeg gjorde. Neste deltaker er Silas. Hei, so. Alt som var i hodet mitt var at jeg skulle gjøre det bedre enn Emil. Fordi jeg var sikker på at det var stor mellom meg og han. Helt OK, men jeg visste jo at det ikke gikk bra. Emil hadde 16 feil. Silas? Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre av meg. Jeg har ikke vært så stresset en konkurranse før. 11 feil. Ja! Det er så jævla deilig! Å, fy! Å, det er så jævla deilig! Å, det er så jævla deilig! 11 feil, helt ærlig. Jeg er jævlig fornøyd med 11 feil. Det, jeg synes det er dritbra. Å, Gud, bedrene! Åh, Gud! Når han nå var bedre enn meg, og jeg så han smilte, det betyr at herifra nå, så er han død for meg. Vi er fiendene. Arman, det er din tur! Sykt stress! Jeg skal spille helt til slutt mot Emil. Men han hadde sykt mange feil, liksom. Så jeg tenker at det skal veldig mye til før jeg ryker nå, da. Jeg starter første delen, funker fett, og så hopper jeg på andre del.
så kjente jeg sånn, der traff jeg feil, liksom. Det knyter seg i magen, for hver tone jeg trykker feil, så kjenner jeg at det blir bare verre og verre og verre. Så redder jeg meg selv litt inn, føler jeg, på den siste delen. Spiller den riktig. Og så tullet jeg litt til på slutten der, da. Så, ja. Bli sittende. Her må det fintelles. Shit. Nå gjorde jeg jævlig mange feil, liksom. Men Emil også har gjort sykt mange feil. Er det igjen en sånn runde hvor jeg overlever på streken? Jeg har ikke peiling på hvordan melodien går. Og jeg synes jo melodien høres riktig ut. Så jeg sitter der egentlig og er egentlig 100% sikker på at jeg har tapt. Da er resultatet klart. Emil, du hadde 16 feil. Arman, du hadde 20 feil. What? What? Emil, du er videre. Det var helt sykt. Takk Gud for Arman. Han suger enda mer enn meg. Men trist, for han er en jævlig hyggelig kar. Jeg bomma helt, ass. Jeg bomma helt, ass. Jeg hater å være med på ting når jeg vet at jeg kommer til å drite meg ut. Men når det er noe som er i blodet ditt, som pappa har sagt til meg, hør, du må lære deg, du kommer til å få bruk for det en dag. Jeg skulle ha hørt på faren. Hør på faren din. Kjære Arman, for en deltaker du har vært. Men dette var sure greier. Både de tonene du spilte på piano, og det faktum at du faktisk tapte konkurransen. Og dermed endte du på 11. plass. Tusen takk for innsatsen. Det har vært sykt gøy. Sykt fet opplevelse. Møtt sykt mange fete folk. Kjempegøy. Anbefales. Liker du siste mål ut? Hvis du ikke vil gå glipp av noen klipp i fremtiden, så kan du abonnere på vår kanal ved å trykke her. Vi ses!